I 2020 er det ikke lenger så mange som kan fortelle om egne opplevelser fra 2. verdenskrig i Norge. Men Sverre Kokkin, som nå er 95 år, er en av dem som fortsatt er i live, og som heldigvis fortsatt kan intervjues. Og han ønsker å fortelle sin historie. Sverre ble født i 1925 i Oslo, og han var da 15 år når Tyskland invaderte Norge i 1940. I løpet av de neste 5 årene ble han, som tenåring, en motstandsmann som deltok både i sabotasjeaksjoner og i illegal avisproduksjon. Troja er 15 år gammel i 2020, altså like gammel som Sverre var i 1940, 80 år tidligere. Troja, som bor i Trondheim, er nå på vei til Oslo for å intervjue 95-åringen. Hun vet allerede litt om Sverre og hans opplevelser fra krigen, men hun vil gjerne prøve å få han til å fortelle litt mer om livet sitt. Hun lurer på hvordan han opplevde de 5 årene med krig i Norge, og hvordan de 5 årene har preget han i ettertid. Og så er jeg med. Siv Julie heter jeg, og jeg er med for å hjelpe med intervju og med filmen. Det hele startet med en skoleoppgave. Nysgjerrigheten og ønsket om å møte Sverre ble til da Troja fikk en skoleoppgave der hun fritt kunne velge hva hun ville skrive om fra 2. verdenskrig. Troja hadde allerede sett en dokumentar om Sverre og om Pelle-gruppa på NRK, og hun ble opprørt over urettferdigheten de opplevde i etterkrigstida. Men hun ble også svært imponert over hva Pelle-gruppa klarte å få til av sabotasjeaksjoner. Hun mener at Pelle-gruppa fortsatt ikke har fått den oppmerksomheten de fortjener for sine aksjoner under krigen. Den heder og ære de skulle hatt, var det nemlig andre motstandsgrupper som fikk. Og det er det en eneste grunn til. Lederen deres, Pelle, han var kommunist. Sverre har et spesielt forhold til Ullevål Hageby i Oslo. Det er her han har bodd så å si hele livet sitt, og vi intervjuer han på Damplassen, som en viktig del av Ullevål Hageby. 91 år, 91 år. Det er ikke mange årene du ikke har bodd der. Sverre bor også i Ullevål Hageby når krigen bryter ut i Oslo. Han bor sammen med foreldrene sine og sammen med søstra si Veslemøy, som er 4 år eldre. De to søskenene ønsker å yte motstand mot den tyske okkupasjonsmakten utover krigsårene, og i Ullevål Hageby så er det også flere andre tenåringer som vil kjempe imot tyskerne. Aller først gjorde ungdommene i Ullevål Hageby motstand ved å lage og spre illegale aviser. Den avisen du hadde laget, vi har med en kopi. Jeg vet ikke om du har. Nei! Og det vil jeg veldig gjerne ha en leser også. Ja, 8 eksemplar. Jeg har tenkt på det, i million år, og jeg må si at jeg skulle gå og lete nok. Det gikk seg jo slik da, at det var en av gutta, han bodde i Storgården der borte. Ja, den store der, ja, rett fremme. Han bodde der, ja. Så, og han hadde fått kontakt med en som drev et trykkeri med stensil. Og han var slik at hvis vi greide å få et maskinskrevet ark, A4-ark, som dudde til en illegal avis, så ville han trykke om det var 20, 100, 50 eller 500. Det spilte ingen rolle på han, men vi måtte ordne distribusjonen selv. Og det var jo fare. Avisa som het Ungdom og Handling var en av mange illegale aviser som ble distribuert i løpet av krigsårene i Norge. Slike illegale aviser var en måte å spre informasjon som tyskerne ønsket å holde hemmelig. Dette trykkeriet, det var også besøkt av en annen, og han het Ragnar Solli. Og han var en solid, eller ikke bare solid, men han var idealistisk på den måten at han var kommunist, skikkelig kommunist.
sjefsjåfør i partiet og alt mulig. Og han tok da kontakt med oss her oppe. Ja, og spurte oss om vi kunne tenke oss å være interessert i og i stedet for å skrive avis og sånn. Ja, om vi kunne tenke oss å gå mot tyskerne med våpen i hånd. På samme måte som Sønsteby og Max Manus og Greger Skram for eksempel. Og vi fikk 24 timer til å betenke oss. Og vi var da 6 stykker som sa ja. Selv om vi da, men jeg må jo understreke det, for det var jo slik det var under krigen, at vi visste, vi hadde 24 timer om å tenke oss på, om vi ville begynne med noe som 100% sikkerhet ville bety døden hvis vi ble tatt. Og hvordan tar man en sånn beslutning som 18-åring og vite at nå er jeg faktisk i livsfare? Ja, og det gjorde jeg for eksempel da, med beredd og sint, fordi jeg var jo egentlig i den alderen at jeg skulle kalles ut til sesjon for å lære å bli soldat. Og da syntes jeg, og sikkert andre som hadde den tanken, at å gå og vasse rundt her mens hele verden sto i brand. Men nei, vi var enige, vi ville heller slåss. Politisk sett stod ungdommene fra Ullevål Hageby langt unna Pelle og de andre kommunistene i Pellegruppa. Men selv om de ikke var enige politisk, var de enige om å utføre sabotasjeaksjoner mot den tyske okkupasjonsmakten. Så kom det spørsmålet opp om å dra på Krokskogen for å lære å bli sabotert. Det høres ikke så fælt ut. Men så var det jo. Men når vi dro på Krokskogen, så hadde vi jo ikke anledning til å holde på med den avisen. Så den avisen, den overtok min 4 år eldre søster, som også var veldig full av fighting spirit. Og den gangen så var det slik at hvis noen i familien din ikke kom hjem om natten og ikke hadde ringt og sagt ifra at nå kommer jeg ikke hjem i natt fordi jeg skal sove hos en venninne eller en venn eller gjøre ditt eller datt eller gå på tur i Nordmarka eller whatever. Men hun kom ikke hjem. Og da flyttet jeg øyeblikkelig hjemmefra og ned til en venninne som jeg hadde på Frøen. Og der fikk jeg lov av foreldrene hennes til å bo på sofaen i stua. Søstra til Sverre, Veslemøy, arresteres til slutt for å ha distribuert illegale aviser. Hun havner i fangeleiren på Grini i 1944. Hun slippes fri ved krigens slutt. Høsten 1944 er Sverre og de andre ungdommene på sin side med på en rekke sabotasjeaksjoner som Pellegruppa gjennomfører. Den første aksjonen Sverre var med på var et ran. Reidar og jeg fikk ikke våpen, men de 3 andre fikk det. De fikk hver sin stengun. Og disse 3 dro da på syklene sine ned til lønningskontoret Storsjøskoleveien. Og kom inn på kontoret til lønningskontoret der, og så sa til de tilstedeværende at dette er et ran som vi har tenkt å foregå fordi våre gutter på skauen trenger penger til alt mulig. De har ikke rasjonaliseringskort, de må kjøpe all mat, og de må betale for å leie hytter og lignende. Så hvis dere ikke gjør noe anskrik, og bare allting foregår rolig, så vil det ikke skje hverken dere eller andre noe som helst. Og så gjorde de det. De fylte ryggsekkene sine med kontanter, bare sedler. Og når sekkene var fulle,
så sa de takk for seg og gikk ned og tok hver sin sykkel. Og så, og han som hadde stått nede han, og passet for å passe på, han tok sin sykkel og reiste. Og så kjørte disse to gutta med ryggsekkene ned til Sofies plass bak klubbhuset. Og der, midt på plassen, stod det en liten varebil med, som hadde dører som ventet ut bakover. Og den hadde da motoren i gang på bensin. Og det, den hadde åpne bildører bak. Så disse to med ryggsekkene med penger, de bare slapp syklene sine rett ned på gaten og stupte inn i bilen og trakk døren igjen, og den kjørte ikke sant. Mens Reidar og jeg, vi hadde jobben med å plukke opp syklene. Så det var jo svært uskyldig akkurat det vi gjorde, men det måtte gjøres. For syklene kunne eftersporet, så fingeravtrykk og alt mulig rart. Så nei, det, vi måtte jo ha med en viktig jobb for så vidt. Men det var ikke nødvendig for oss å ha ovene. Og det ranet gikk jo for så vidt rolig for seg. Ja, det var ikke en sjel som hadde noe å si om det. Men vi ble jo da skikkelig imponerte. Både av måten dette foregikk på, og i og med at dette var første jobben vi var på, så var jeg, å dæven, det var første klasse, så sånn skulle det være liksom. Jeg var ikke noe unnarsluntring, ikke noe var tilfeldig, alt var nøye planlagt og rekognosert, og alt var topp. Pellegruppa utførte 18 sabotasjeaksjoner høsten 1944. De sto blant annet bak det som kanskje er den største sabotasjeaksjonen utført mot sjøfart i Europa under krigen. Men det er ikke alle sabotasjeaksjoner som går like godt. Ved Foss slipeskivefabrikk i Fettsund den 4. august 1944 skjer det en sprengningsulykke når Sverre Kokkin og flere andre skal gjøre en sprengningssabotasje. Sverre Sten i Pellegruppa mister livet. Hva er ditt verste minne fra krigen? Ja, det må jo ha vært da jeg våknet i en grushaug av murstein og trebjelker og ikke minst murpuss. Eller mørkel, som det vel heter, det som binder bursteinene sammen. Men jeg kan si så mye som at ved den anledningen så hadde jeg en situasjon, eller en plassering, som gjorde at jeg den natten, da vi var Ullevål Havby-gruppa, var på tur til Fetsund, på en såkalt slipeskivefabrikk, så ble jeg utsatt for livsfare 5 ganger i løpet av natten. Og hvis jeg ser på hver av disse episodene, disse 5 episodene tar de hver for seg, så var de helt reelle. Hver av dem ville medført dødsstraff for meg. Men jeg må ha hatt Norges rekord i flaks. For jeg unnslapp altså alle sammen da. Han på øynene. Ja, og jeg sitter her. Den viktigste av titalls aksjoner er sprengninga av 6 skip og ei kran på Nyland og Akers mekaniske verksted i Oslo i 1944. Arbeidere ved de mekaniske verkstedene og Pellegruppa var den som gjennomførte sabotasjeaksjonen. Men etter krigen så var det helt andre som fikk æren. I 1945 frigjøres Norge, og norske motstandsfolk hylles. Samtidig er nå mange nordmenn redd for at Russland og kommunister nå skal forsøke å overta makten i Norge. Nordmenn er derfor fientlig innstilt til norske kommunister etter krigen. Man prøver derfor å dysse ned den innsatsen som Pellegruppa og andre motstandsfolk ytterst til venstre gjennomførte.
Æren ble derfor gitt feilaktig til andre. Og vi har jo forstått at det står jo feil i de fleste bøker, historiebøker, ja. Og det er også feil i filmen om Max Manus. Ja, vi ble helt bokstavlig talt frakjent all ære for det vi hadde utført. Det å bare feies under teppet. Ja. Ingen måtte ta i oss med ildtang, og til slutt så ga vi opp. Og så har vi jo lest det at aktivister ble jo både forfulgt og terrorisert. Og ja, ikke så, jeg er ikke terrorisert, men i alle fall, de hadde såkalt... Trakassert for seg. Ja, de fikk ikke jobb. En av de, en veldig kjekk her som bodde på Storo. Og det ble snakket om at han kanskje til og med var blitt gjort vondt da, ved at han fortalte om jobber som han søkte på. Yrkesforbud, vet jeg. At han var kommunist, og da ville ingen ha han, og da fikk han ikke jobb, vet du. Men du er jo ikke kommunist, og da heller ikke kommunist. Nei. Fikk det noen følger for deg? Nei, ikke det helt tatt. Nei. Så du slapp unna selv om du var jeg var for ung. Du var for ung. Det skulle gå veldig lang tid før Pelle-gruppa og de andre involverte fikk sin rettmessige ære for aksjonen. Men 69 år etter sabotasjeaksjonen ble utført, altså i 2013, fikk Pelle-gruppa endelig et minnesmerke på Aker Brygge. Monumentet av Pelle-gruppa er laget av datteren til Sverre, Kirsten Kokkin. Hun er en av landets mest kjente billedkunstnere. Monumentet blir stående for ettertida og vil bidra til å minne Norge på Pelle-gruppa sin innsats. Og jeg har holdt kanskje 20 foredrag rundt omkring i Øst-Norge. Syd for Trondheim, kan jeg si. Men ikke på Østlandet. Og da har jeg alltid understreket at jeg ser på ansiktene deres og på øynene deres, at de ser på meg som en helt. Og det var jeg ikke. For jeg har aldri skutt etter noen, aldri trykket på en avtrekker, aldri blitt beskutt, aldri blitt forhørt, aldri torturert eller noe sånt. Jeg har kort og godt vært en menig soldat som har gjort det jeg fikk beskjed om. Punktum. Vil du si at krigen har påvirket ditt liv i ettertid? Ja, voldsomt. Fordi at det er utvilsomt at jeg fikk eftervirkninger av den eksplosjonen. Med det hele tatt det som skjedde den natt. Sånn at jeg var 59 år gammel, jeg var ikke fullt 60 år. Da erfarte jeg at jeg i trange situasjoner fikk kallet nesten blackout i hodet. Og da skjønte jeg plutselig at jeg var ikke flink nok. Jeg kunne ikke drive jobben min tilfredsstillende. Så jeg sa opp. Og det var en ganske hard bestemmelse å ta det også. For jeg visste jo ikke hva jeg skulle gjøre. Men jeg visste at jeg kunne ikke være daglig leder i den butikken. Det er mange minner fra krigen som fortsatt sitter godt fast i Sverige. Både gode og vonde minner. Selv synes han det er viktig å få fram samholdet han opplevd både i Ullevål Hageby-gjengen og i Pelle-gruppa. Har du noe mer du ønsker å fortelle? Ja, jeg ønsker å fortelle at jeg fikk mange gode venner iblant kommunistene, som var skikkelige idealister, som var villige til å offre livet sitt
for den troen som de hadde. Og det var flotte folk, alle de jeg traff. Og det sier jeg jo som en skikkelig høyre mann. Sverre har gjort en stor og mangeårig innsats for å gjøre Pelle-gruppa sine aksjoner kjent. Nå vet også Troja og vi litt mer om Sverre sine opplevelser. Om du vil vite enda mer, så finnes det to bøker på Nasjonalbiblioteket som begge kan leses digitalt. Vi vil også tipse om dokumentaren Troja så før prosjektet vårt startet, som heter «Det siste vitne». Og det finnes enkelte TV-opptredener og andre opptak som også ligger på NRK. Thank you.